Hei, da jeg direkte igjen. Sender et par timer, tenker jeg. Sender et par timer. Venter til det kommer noen inn. Jeg sa jeg skulle begynne klokka 8 til Randi og Birgitte og så videre. Hei, Linda. Hei sann. Ja, da er jeg direkte igjen. Hei, Lars. Hyggelig å se deg igjen. Ja. Hei. Hei, Anne. Anne Kraft. Det svaier litt, Anne. Gjør det fortsatt? Det svaier litt, ja. Hei, Ragnar. Altså, det var noen som misforsto i går. Hei, Anne Kraft. Hei sann. Det var noen som misforsto i går. Altså, jeg snakket om barnevernet. Jeg snakket om barnevernet i går. Hei, Merete. Og så forklarte jeg hvorfor det foregår, ikke sant? Hei, Arne. Jeg forklarte hvorfor det foregår. Hvorfor barnevernet griper inn og river i stykker familier, ikke sant? Hvorfor skjer dette? Vi må forstå hvorfor det skjer. For at det er en grunn til alt, ikke sant? Og det jeg sa i går, hei, Stig, det er at altså, vi skal bli én svær familie. Hei sann, Merete. Vi skal bli én svær familie. Og sånn er det. Altså, det er sånn. Vi skal av båten, over på land. Vi skal helt ned i bånn. Helt ned i graven før oppstandelsen. Vi skal starte med blanke ark og farvestifter til. Den eneste måten vi kan overleve på, er å bli én familie. Vi kommer ikke til å overleve hvis ikke vi blir én svær familie. Og det handler ikke om kommunisme, det handler om realitetene. Realitetene. Hei sann, Alihu. Hei. Hei, Frank. Hei, Virginia. Det er realiteter, så jeg snakker om realitetene. Så altså, jeg angriper ikke familiene som har blitt trakassert av barnevernet. Og så tar jeg heller ikke systemet i forsvar. Jeg snakker bare om realitetene der ute. Og realitetene er at vi skal bli en svær familie. Vi alle skal bli brødre og søstre i Kristus. Vi alle skal bli brødre og søstre i Kristus. Og vi er der allerede. Altså, vi er der allerede, mer eller mindre, på mange forskjellige måter, for at denne sosialingeniørjobben har foregått veldig lenge. Den har foregått veldig lenge. Alle familier er revet i fillebiter, ikke sant? Dine barn, mine barn og våre barn. Dine barn, mine barn og våre barn. Kvinner har fått lønn fra staten for å ha one night stand, bli gravide og føde barnet, ikke sant? Altså, de har fått 3 år med subsidier fra staten for å være alenemamma. Altså, staten, systemet, legger opp til at vi skal bli en svær familie på alle mulige måter. For at de røsker i stykker de små familiene, sånn at vi skal bli en svær familie. Hvis ikke de hadde gjort dette, så hadde ikke jeg vært der jeg er nå. Altså, du må ha litt selvrefleksjon over hva som faktisk foregår, ikke sant? Sånn som når vi var i Vår Frue kirke, så kom presten bort, anarkipresten, og så spurte han hva. Altså, han så på oss at vi hadde det veldig hyggelig rundt bordet. Og så spurte han, kjenner dere hverandre fra før? Dere ser ut som gode, gamle venner, alle sammen. Dere ser ut som en familie, ikke sant? Nei. Hei, Randi. Hei sann. Vi kjenner ikke hverandre. Men så sa jeg, vi er brødre og søstre i Kristus. Og så tok presten meg i hånda, ikke sant? For at det var det han ville finne ut av. Vi var der og satt der og kjente hverandre som brødre og søstre i Kristus, én familie, ikke sant? Og når alle de små familiene er røsket i fillebiter, og familiene er allerede røsket i fillebiter. Hei, Birgitte. Hei sann. Så er det sånn at uansett hvor du vender deg i samfunnet, så er din neste din egen bror og søster i Kristus, ikke sant? Og det er det jeg snakker om. For at du må se det store bildet her,
For at det handler om fellesskapet, om folket i sin helhet som skal overleve et skifte, ikke sant? Og derfor er det sånn at psykologien vår må være innstilt på at dine barn er mine barn, og mine barn er dine barn, og så videre. Vi kan ikke ha dette eierforholdet til barna, til hverandre, og så videre, ikke sant? Vi kan ikke ha dette eierforholdet til hverandre, sånn som vi har hatt før. Og det handler om å overleve skiftet. Det er det det handler om. Selv om de nyttige idiotene som utfører disse retningslinjene er de verste av oss, ikke sant? Så er det mange martyrer der også i dette systemet. For at det er nødvendig, for at sånn som det er i Norge, så er det sånn at ingen vil samarbeide, ikke sant? Den største krisen med Norge er at det ikke er noen krise, sånn som Petter Borgli, produsenten som jeg har jobbet med i 8 år, sa til meg hver eneste dag. Han sa at den største krisen med Norge er at det ikke er noen krise. Krisen er at det ikke er krise, for at alle sitter på hver sin tue, og ingen gidder å samarbeide. Alle skal ha rett til sine individuelle meninger i dette forbanna pyramidespillet, ikke sant? Jeg så disse demonstrantene i dag. Bompengedemonstrantene var 250 eller 300 stykker som demonstrerte et eller annet sted i Norge. Og så sa de nok er nok, det er ikke for sent å snu. Det var slagordet deres. Nok er nok, det er ikke for sent å snu. Altså, disse demonstrantene, de reagerer på en vanskelig situasjon, og det er også meningen, for at det opplyste, illuminerte folket er nøkkelstenen som fullfører The Royal Arch of Freemasonry. Vår fulle bevissthet som kommer tilbake, atter en konge, er nøkkelstenen som fullfører byggverket som er en ny fri verden, ikke sant? Så det er meningen at disse menneskene skal reagere. Men de eier ikke selvrefleksjon i det hele tatt, for at de sier at nok er nok, det er ikke for sent å snu. Altså, det går ikke an å snu i et selvdestruktivt pyramidespill. Så disse demonstrantene, de må gå en lang, lang runde med seg selv, før de utformer retorikken sin. Fordi at systemet, livmorsekken, har fanget både barnet og vannet rundt barnet. De nyttige idiotene og folket er begge fanget av det samme systemet. Derfor er det sånn at ingen i embedsverket, i politikken i Norge, har sjans til å snu. Det går ikke an å snu. Systemet er middelet for å nå målet som er landet. Båten er middelet som bare er midlertidig før vi kommer inn i den nye frie verden, ikke sant? Båten er middelet for å nå den nye frie verden. Og det betyr the world of the free, the home of the brave, ikke sant? En ny fri verden. Hvor? Det kommer til å bli fint å oppdra barna. Dine barn er mine barn, og mine barn er dine barn. Og det gjelder også hus, leiligheter, bebyggelse, mat, ressurser og så videre. Trenger du noe, så kommer du og tar det av meg, og vice versa, for at sånn blir kulturen i Norge. For at det er den eneste måten vi kan overleve på. Det beste du kan gjøre er å gi, ikke sant? Det beste du kan gjøre er å gi. Begynn med det. Begynn å gi. For det handler om å se helheten, ikke sant? Mødre som blir frarøvet barna sine. Selvfølgelig er dette smertefullt. Men hvis du ser det store og fulle bildet i forhold til hva vi faktisk skal igjennom, så forstår jeg at det skjer. Og så forklarer jeg hvorfor det skjer. Jeg forstår at det skjer, og så forklarer jeg hvorfor. Men jeg holder ikke med de nyttige idiotene som er vannet rundt skapelsen, rundt landet. Jeg holder mer med mor og barn enn jeg gjør med systemet. For at når vi blir fri på land, så kan vi velge å leve
i slike isolerte familier hvis vi klarer det? Det er jo spørsmålet. Klarer vi faktisk å leve sånn som vi har gjort etter skiftet? Det tviler jeg på. De færreste kommer til å klare å leve sånn som vi har gjort. Altså med hytte på fjell og bil og hus og leiligheter og egen feriebolig i Spania og diverse, ikke sant? Alt dette tullet i pyramidespillet, ikke sant? Jeg tviler på at vi kan leve sånn. Jeg er sikker på at vi ikke kan leve sånn. Men hvis du klarer å leve sånn, så får du lov til det. For at vi vil jo bli fri, alle sammen. Men for å bli fri, så må vi gjennom denne trange, vanskelige, harde, smertefulle fødselen, ikke sant? Det må vi gjennom. Hei, Tor Inge. Hei, Margaret. Men altså, jeg tenkte jeg skulle adressere det Miriam tok opp, for at hun misforsto meg litt. Vi skal bore oss igjennom de nyttige idiotene, gjennom vannet, gjennom slimet, gjennom gørra. Det er det vi holder på med. Vi borer oss igjennom. Jeg legger ut disse snuttene for å slippe informasjon inn i nasjonen. Altså for å formgi nasjonen inn, og form en nasjon informasjon. Så jeg er nøye med hva jeg legger ut. Jeg er veldig nøye med hva jeg legger ut, og så legger jeg ut en rød tråd med en historie som leder til land. Fordi folk kommer til å begynne å leite i et hyppigere og hyppigere tempo. Jeg vet at jeg kommer ikke til å vekke noen. Jeg kommer ikke til å vekke noen. Men folk kommer til å lete etter ny informasjon. Og da ligger jeg der og venter. Marked etterspørsel, ikke sant? Det er sånn jeg tenker. For at det må starte her inne. Folk vil ikke ha dette tredd nedover ørene. De må nødt til å lete etter ny informasjon. Situasjonen i verden tatt i betraktning, ikke sant? Sånn som Louise, for eksempel. Hun vi var hos i Hedmark, som har jobbet 30 år i EU. Hun mistet jobben i EU for at de skrenket inn, ikke sant? Fordi at sentralisering er ikke konsolidering av makt. Sentralisering er nedleggelse. Og det opplevde hun på kroppen. Hun mistet jobben i EU etter 30 år. Og så ble hun en prepper, og så begynte hun å lete på nettet, og så fant hun mine videoer, og så begynte hun å følge meg. Og dette er en fra statsapparatet, ikke sant? Fra embetsverket, som har begynt å lete. Og alle i embetsverket kommer til å lete, akkurat sånn som hun. Men dessverre så er det sånn at de klarer ikke å lese skriften på veggen ennå, for at de er fullstendig tullete i huet. De ser verden ute av sammenheng. De ser verden ute av sammenheng. De tror at alt er bare en lang rekke med tilfeldigheter, ikke sant? Altså, hele denne verden er designet ned til hver minste skrue og spiker. Alt sammen er designet etter en plan. Det er ingen tilfeldigheter i denne verden i det hele tatt. Det er ikke én eneste tilfeldighet. Alle konflikter er skapt. De gjør X for å oppnå Y, ikke sant? De gjør X for å oppnå Y. Så, nei, altså, jeg tenkte jeg skulle adressere det, da. Det som Miriam tok opp. For at altså, det er et vanskelig spørsmål. Jeg forklarer hvorfor det skjer. Jeg forklarer hvorfor det skjer. For at vi må nødt til å se hverandre som én svær familie. Vi er alle celler i Guds kropp. Og når denne kroppen fødes etter nannystaten, etter vi har ligget i Babylon, den store, i vann såpass lenge, så vil det føles veldig ekstremt for oss som går gjennom transformasjonen, gjennom paradigme. Når vi går fra å puste i luft, ikke sant? Puste i vann, mener jeg. For at når vi er i mors mage, så puster vi i vann.
Liquid assets, ikke sant? Liquid assets. Vann, væske, likvid, liquid, væske, liquid assets. Har du likviditet i firmaet ditt, ikke sant? Hold balansen. Du må holde deg flytende. Du må ikke ta deg vann over hodet. Du må ikke ta opp for mye gjeld og så videre. Og verden er skapt på en sånn måte at vi må via lommeboken for å leve, for å puste. Vi må via disse likvidene for å puste. Altså, vi puster bokstavelig talt vann i Babylon den store, som er livmoren. Vi puster vann, fordi at vi må via lommeboken for å leve. Da puster vi vann. Og når vi ikke lenger må via lommeboken for å leve, da er vi fri. Og da blir situasjonen en helt annen. De første blir de siste, de siste blir de første. Alt blir snudd på huet, ikke sant? For at vi går fra å puste i vann, i penger, til å puste i luft. Pengene forsvinner. Vi får bank via Norges Bank. Vi får bank via sentralbanken. Ikke via Norges Bank, men via sentralbanken. Sentralbanken gir oss bank, ikke sant? Alle får bank. Det er bare å sette seg inn i en kirke, så ser du hvor vi skal. Vi skal alle opp på det korset. Vi skal alle opp på det korset, ikke sant? Jesus Kristus, han henger der fremme. Og så har de spikret han til korset, ikke sant? Og så henger han der. Au, det ser veldig vondt ut. Og så sitter vi inne i kirken alle sammen. Og så ser vi alle på denne figuren som henger spikret til korset. Og så sa Jesus, det de gjør mot meg, kommer de også til å gjøre mot dere. Og det sitter vi og leser i Bibelen, ikke sant? Vi sitter og leser dette i Bibelen, og så ser vi han henger på korset der fremme. Og dit skal vi også. Fordi vi får bank av banken. Vi får Norges Bank av sentralbanken. Banken gir oss bank, sånn at vi også havner på land der banken allerede er, ikke sant? De leder oss ut i lyset. De leder oss til frihet. Fordi du må vite hvor du har vært for å vite hvor du skal. Vi har vært i fangenskap, i nannystaten, i forbannelsen, ikke sant? I put a spell on you, som jeg var inne på i går. Spell som oversatt til norsk blir stave og stave, ikke sant? Bokstaver. Bokstave. I put a spell on you. Via lommeboken, via lovboken, via Bibelen, ikke sant? Via den sorte, den røde og lommeboken. Så legger jeg en forbannelse på deg, ikke sant? Så kirken, religionene er en svær forbannelse før korsfestelsen. Og det hjertestyrte landet, Norge. Hedningene drepte Olav Haraldsson, og så gjorde de ham til helgen, Olav den Hellige. Det var det hedningene som gjorde. Så det som går igjennom religionene er hedendom, for at via korsfestelsen, via Jesus Kristus, så ender vi i hjertet, hvor kroppen blir tempelet, altså kirkene er overflødige. Så religionene i seg selv er hedenske fra starten av, de abrahamittiske religionene. Og folk stiller seg ikke det spørsmålet, ikke sant? Olav Haraldsson, altså jeg stilte meg ikke det spørsmålet jeg heller tidligere, men når jeg så det innenifra, ikke sant? Oi, her er noe som ikke stemmer. Altså, vi var på Eggegård, hvor bøndene som tilbedde Thor og Odin samlet seg før slaget på Stiklestad. Bøndene fra Østlandet, fra Hedmark, fra den hedenske marken, fra Hedmark, fra Vestfold, fra Østlandet og fra Trøndelag, samlet seg på Eggegård i Steinkjær, og de var i flertall imot kongen av Norge, Olav Haraldsson, som var i Russland, som hadde blitt skviset ut av Norge, og så skulle han slå tilbake for å kristne Norge. Men bøndene, we the people, banket Olav Haraldsson. De drepte ham, sånn at han krøp frem til alteret,
Der hvor Olavskirken står på Stiklestad den dag i dag, ikke sant? Hvor han tok sitt siste åndedrag ved en stein. Og den steinen har de løftet opp og plassert inni kirken. Altså, de har bare ja, løftet steinen opp, og så er de murt under, da, ikke sant? Der hvor Olav Haraldsson, Olav den hellige, døde. Så bøndene, altså Thor og Odin, norrønske Thor og Odin, med hebraiske røtter, de 10 tapte stammer ut av gamle Israel, banket jo Olav Haraldsson, drepte ham og gjorde ham til helgen. Og folk stiller seg ikke det spørsmålet. Altså, ok, altså, her er det hedningene som vinner mot han som er kristen. Hvorfor i all verden ble Norge kristnet i kjølvannet av dette, ikke sant? Her er det noe som skurrer. Det er en kontradiksjon, ikke sant? Folk tenker ikke over det. Det er noe som skurrer. Men egentlig ikke. For at hvis du går langt nok tilbake i historien, tilbake til Egypt, så er det sånn at vi finner alle disse historiene som er i Bibelen. Egypt, som var en kopi av menneskekroppen, altså tempel av Amon-Ra i Luxor. Nilen, som er ryggradsvæska, som sirkulerer rundt hjernen ned til halebeinet. Alle de andre templene i Egypt, plassert på forskjellige chakrapunkter og så videre, som står til menneskekroppen. Så, altså, ja, altså disse templene i Egypt har også, altså vi har alle disse gudene i Egypt, ikke sant? Alle disse forskjellige gudene som for eksempel Set og Ra, Set og Horus, et eksempel. Og disse gudene representerer de samme, altså historiene fra Egypt er de samme historiene vi også finner igjen i Bibelen. Sånn som Isis, som fødte Horus via en jomfrufødsel, ikke sant? Horus og Set via en jomfrufødsel. Isis via en jomfrufødsel. Og det er jomfruen Maria og Jesus Kristus ut av Egypt. Alle andre historier rundt omkring i Egypt, alt sammen, har blitt til historiene i Bibelen. Og disse historiene i Egypt er historier i menneskekroppen, fordi at Egypt var utformet som en kopi av menneskekroppen. For at disse menneskene som sitter på all denne informasjonen om hvem vi er, hvor vi har vært, de vet også hvordan vi er skapt i bunn og grunn. Og det ser du i forhold til hva som foregår i verden og så videre. Jeg ser det er flere som hoppet av nå, men ok. Kate, heisan, hei du, Danuta, hei. Hva annet kan jeg snakke om nå? Jo, altså, hedendommen har vært det hvite ritualet fra starten av. Altså, hedendommen står over begge ritualene, som er ritene, ikke sant? Den skotske og York-riten, de to ritene. Så står hedendommen, sionistene, de som tilber tempelet på innsiden av kroppen, de som styrer Amerika, en ny fri verden, etter Egypt på andre siden av damen. Det er derfor vi har en egyptisk obelisk i Washington Monument, ikke sant? Og de styrer etter Egypt, for at israelittene, de kopierte Egypt, ikke sant? Så har de applikert denne modellen fra Egypt på hele verden. De har applikert modellen fra Egypt på hele verden, via den egyptiske obelisken i Washington Monument, som forklarer hele historien, ikke sant? Med stangen som er 167 meter høy, som representerer vannivået rundt kloden. For at det er en ny verden som ligger i vann. Og så har vi sydd den gamle og den nye verden sammen over 2 århundrer. Sionistene styrer etter Egypt, Birgitte. Jo. Sionisme handler om hjertet, tempelet på innsiden. Og den der, på seg selv kjenner man andre. På seg selv kjenner man andre. Så ikke begynn med at sionisten er noen forbanna jævler og så videre. Det gidder jeg ikke å høre på. Sionisme handler om å styre etter tempelet på innsiden av kroppen.
Altså, israelittene. Nå kommer du inn på Palestina-greia, Birgitte. Jeg gidder ikke å gå inn på det. Mindretallet har rett, flertallet har feil. Nei, Birgitte, det du snakker om, er Palestina-varianten. Det er nazi-varianten. De nyttige forbanna idiotene. Sin variant av virkeligheten. Det stemmer ikke. Det stemmer ikke. De få representerer de mange. De få representerer de mange. Sånn er det. Det er bare å ta en titt rundt i familien i Norge. De sorte fårene har rett. Og de sorte fårene er i mindretall. De sorte fårene er i mindretall, og de sorte fårene rundt omkring som vet, som er våkne, som blir stemplet som gale osv. Disse sorte fårene representerer faktisk de få illuminerte som styrer denne verden fra andre siden av dammen. Hedningene som tilber tempelet på innsiden, altså sionisme. De gjenopplivet sionismen på begynnelsen av 1900-tallet. Sionisme går tilbake igjen til Norge før årtusen. Og det handler om å styre etter hjertet. Direkte demokrati er sionisme. Direkte demokrati er sionisme. Så de har gjenopplivet sionismen på begynnelsen av 1900-tallet. For at sionisme dreier seg om endemålet etter korsfestelsen, etter kristendommen, etter kabalen har gått opp. Og endemålet er hjertet. Det er derfor Jesus peker på hjertet sitt etter han har blitt opplyst. Etter han har mistet ego. Og det er det sionisme handler om. Og Free Palestine betyr Free Palestine betyr frigjør Palestina. Det betyr frigjør Palestina fra Palestinas ledere. Det er veldig mange som er på Palestinas side som ikke skjønner dette grunnleggende prinsippet. Free Palestine, free Palestine. Fuck Israel, free Palestine, ikke sant? Fuck Israel og free Palestine. Altså, Palestine vil ikke bli fritt hvis ikke Israel gjør noe med det. For at lederne i Palestina undertrykker det palestinske folket, som også er israelitter. Så Free Palestine dreier seg om å frigjøre Palestina, ikke fra Israel, nei, men fra de palestinske lederne i Palestina. Og hvis du er i Israel, så kan du snakke med veldig mange forskjellige palestinere som bor i Israel. Snakk med palestinerne som bor i Israel, så kan de bekrefte det jeg sier. I Israel så lever religionene side om side. Jo, sionisme var i Norge før årtusen. Sionismen kommer opprinnelig fra vikingene, fra israelittene, de 10 tapte stammer. Direkte demokrati er sionisme. Nei, men uansett, jeg gidder ikke å snakke om det. Poenget er at Free Palestine, alle som sier fuck Israel, Free Palestine, de skjønner ikke hva som foregår. Free Palestine betyr at Palestina skal frigjøres fra Palestina sine ledere. Det handler ikke om at Palestina skal frigjøres fra Israel. Nei, det er ikke det det handler om. Fra israelittene som har tatt seg til rette. Og israelittene, som er We the People fra andre siden av dammen, 1776, som har skapt staten i Israel, de har tatt tilbake landarealet sitt. Det er det første innfødte folket i hele verden som har tatt tilbake landarealet sitt. Og hvis ikke du forsvarer det, så forsvarer du heller ikke at folket i Norge, det snart oppvåknede folket i Norge, skal ta tilbake sitt landareale. For at det er samme historie. Poenget er at der nede har det allerede skjedd det samme som skal skje over hele kloden. For at robothjernene, it doesn't compute, de liker å se verden som et stillestående bilde. De klarer ikke å se dynamikken involvert. Israelittene, we the people, har allerede tatt tilbake sitt territorium nede ved Middelhavet. Og alle skal gå i kjølvannet av dette. Alle skal gå i kjølvannet av at israelittene, we the people, har tatt tilbake sitt landareale. De går foran light of the world, lyset inni hodet, staten i hodet. Så hodet på en ny verden som er Amerika. Israelittene styrer altså de styrer etter gamle Egypt.
De styrer etter gamle Egypt. Moses ut av Egypt, som grunnla gamle Israel. Og det er sannheten. Det er sannheten. Men altså, kirken i Norge, de har disse Palestina-konferansene og så videre, ikke sant? Støtt Palestina, støttekonserter og så videre. Palestina, Palestina, Palestina. Så går disse pengene til lederne i Palestina som undertrykker det palestinske folket, samt sender raketter over til Israel. Det er det alle disse pengene går til. Og det politiske nyttidiot-establishementet i Norge, de forsvarer dette for at de har blitt utnyttet av We the People på andre siden av dammen, så de er rasende forbanna, så de er små kverulerende drittunger som ikke vil følge agendaen. For at de har blitt utnyttet. De er vannet i mors mage og ikke en del av landet. De kommer til å bli forlegne for at dette pyramidespillet, det bare blir trangere og trangere og trangere frem til folket er nødt til å reagere der vi er nå. Det går bare én vei. Disse demonstrantene, det er ikke for sent å snu. Herregud, altså. Det er ikke mulig å snu i et forbanna pyramidespill. Det sprenger i fillebiter. Du kan ikke snu. Politikere, embedsverket og folket er fanget av det samme forbanna systemet. En matrikse, en lukket matrikse. God kveld, Kristina. God kveld. En lukket matrikse. Så det går ikke an å snu i dette systemet. Det er ikke for sent å snu. Jeg har lyst til å reise og prate med disse demonstrantene. Hør her! Dere må få en reality check, ikke sant? Dere må få en reality check. Slutt å henvende dere til politikere og tro at politikerne kan snu dette. Herregud, altså. Hvor mange ganger har ikke jeg vært på Stortinget? Jeg har vært på Stortinget flere ganger. Snakket med Høyre, FRP, Kristelig Folkeparti, Venstre, og så videre. Jeg har snakket med mange, og de har sagt til meg, men Morten, vi vet jo ingenting. Du vet jo mer enn oss. Det er det de har sagt til meg. Ja, men du må jo fortelle oss. Vi vet jo ikke en damn shit. Det er det de har fortalt til meg. Ok, så jeg vet mer enn dem, ja. Og det gjør jeg også. De har bare fortalt til meg at Morten, han vet mer enn vi. Vi vet jo ingenting. Vi bare sitter der og gjør som vi får beskjed om, ikke sant? Vi vet jo ingenting. Og det er sannheten. Det er sannheten. Hvorfor i helvete skal vi gå til disse forbanna tullingene og si «Det er ikke for sent å snu!» Da viser du at du ikke forstår en drit! Hele møkka går til helvete! Og hvis du ønsker å forsvare det, og redde det, så er du faen meg en del av problemet! Så disse demonstrantene, de er jo faktisk en del av problemet, hvis ikke de klarer å forholde seg til virkeligheten sånn som den faktisk er! Sånn som den faktisk er! Nok er nok, det er ikke for sent å snu. Jo. Point of no return. Du kan ikke snu dette. Dette går strake veien rett til helvete med hele systemet. Hele dritten eksploderer i fillebiter, og det er også meningen. Det er også meningen at hele denne møkka skal eksplodere. Det er planen. Det er planlagt sånn av de som sitter på andre siden av dammen. For at det er alle plyndrerne i denne verden. Robin Hood, Pirates of the Caribbean, mafian, alle kjeltringene med jødene i spissen som plyndrer tilbake denne verden fra Julius Caesar. Via vannloven. Og så gir de oss alle bank i prosessen fordi at Judas var den mest lojale disiplen mot Gud. Judas, disiplen Judas, var den mest lojale disiplen overfor Gud. Guds utvalgte folk, det stemmer. Det er Peter som er problemet. Peter er fornekteren. Mens Judas er redningen. For at korsfestelse, det ser jævla vondt ut å henge på det korset!
Det henger, altså det ser jævla vondt ut. Hvis jeg blir spikret til et kors, så mister jeg egoet mitt. Ja, jeg mister ego hvis jeg blir spikret opp på et kors. Da mister du ego. Og så havner du i graven, og så ligger du der i 3 dager, før Kristus, livets olje, gjenoppliver hodet og hjertet ditt. Så havner du i hjertet. Og så har du mistet ego, det negative ego. Altså, du må ha et ego for å overleve. Du må spise deg mett, ikke sant? Du må spise deg mett, eller så devrer du. Så jeg tar denne bananen. Jeg er litt egoistisk, og så tar jeg denne bananen ned fra treet, ikke sant? Og så lager jeg den i meg. Det er et positivt ego for at jeg overlever, sånn at jeg kan snakke her på Facebook. Men et negativt ego, det handler om å skjære av seg selv hånda for å overleve kortsiktig, ikke sant? Frem til du ligger der og blør i hjel, ikke sant? Oi, det var ikke så lurt allikevel, ikke sant? Det er et negativt ego. Det er alle disse tullingene som ikke klarer å se verden i sammenheng, som amputerer seg selv i prosessen, ikke sant? Så via korsfestelsen så ender vi i hjertet. Da ender vi i hjertet. Så, altså, vi har blitt voldtatt veldig lenge. Vi har blitt voldtatt i generasjoner. Så dette har jo foregått veldig lenge. Det er jo dine barn og mine barn og våre barn og fosterfamiliens barn og barnevernets barn. Og, altså, barna er jo alle andres enn foreldrenes. Det er jo ikke foreldrene som eier barna. Og det er jo meningen at det skal være sånn også. Det er jo meningen at hele systemet skal være en svær familie. Det må bli sånn. Men du kan velge å leve annerledes når du blir fri, ikke sant? Men hvis vi i fellesskap skal overleve det som kommer, så må vi nødt til å ha en holdning hvor dine barn er mine barn, og mine barn er dine barn. Vi må nødt til å ha den holdningen for å kunne overleve det som kommer, for at det er så drastisk i forhold til at vi er på toppen av et pyramidespill som slutter av seg selv, og pyramiden er der for å vekke oss. Pyramiden er der for å gjenopplive det tredje øyet, Eye of Horus, som er nøkkelstenen som låser The Royal Ark of Freemasonry, ikke sant? Jeg postet et bilde, stammesamfunnet Kristina. Jeg postet et bilde i dag, av triumfbuen, ikke sant? Triumfbuen i Paris. Triumfbuen i Paris. Vi ser alle disse demonstrantene med gule vester som springer rundt triumfbuen, og de bruker selvfølgelig triumfbuen. De er veldig opptatt av å knipse veldig masse fotoer av disse gule vestene foran triumfbuen. For at hvis du tar en nærmere titt på triumfbuen, så ser du de to pilarene, og så ser du arken, og så ser du nøkkelstenen som er Eye of Horus, menneskehetens gjenopplivede bevissthet, som er nøkkelstenen som låser arken. Så frimurerne har lagt opp til folkemakt fra starten av, hvis du ser hva som faktisk har foregått. Folkemakten er planlagt av frimurerne, men på seg selv kjenner man andre, så veldig mange vil ikke se dette, ikke sant? Men hvis alle hadde forholdt seg til det, så hadde all frykt vært borte. Altså hvis vi hadde faktisk forholdt oss til at disse jævla forbanna frimurerne som voldta meg sønder og sammen, at alle disse frimurerne faktisk har lagt opp til folkemakt fra begynnelsen av. Altså de nyttige idiotene vet ikke hva de driver på med, så glem dem. Men selve systemet, de som sendte ut båten på toppen, de har lagt opp til folkemakt fra starten av. Og hvis vi hadde forholdt oss til det, alle sammen, så hadde vi ikke hatt frykt. Frykten hadde fått hele dritten bare til å falle ned i avgrunn. Det at vi hadde mistet frykten. Det at vi hadde mistet frykten hadde gjort at korthuset bare falt ned i løpet av en dag eller to. Men det kommer sannsynligvis til å bli på samme måte. Hei, Vivi.
Altså, frykten er det som holder korthuset oppe akkurat nå. Det at folk går rundt og er redde for det ene og det andre. Reiser jeg meg, kommer jeg til å stå alene og så videre, ikke sant? Men hvis alle hadde forholdt seg til realitetene, og det er at frimurerne har lagt opp til folkemakt fra starten av, så hadde vi ikke hatt noe å frykte. Og så hadde korthuset ramlet sammen på én, to, tre. Og det er sannheten. Så de som maler frimurerne som skurker for å skremme på nåværende tidspunkt, de forsvarer systemet og ikke folket. For at frimurerne har lagt opp til folkemakt fra starten av, og det er en realitet. Det er en realitet. Og folkemakt betyr at frimureriet er borte. De legger ned seg selv. Banken gir oss bank. Banken gir oss bank. Denne banken gir jo oss seg selv. De gir oss bank. Og hvorfor det? For at de avvikler seg selv. Banken og frimureriet avvikler seg selv, sånn at vi kommer til land. Og det er en realitet hvis du ser historikken involvert. Hvis du leser manuskriptet for Verdensteatret, så står det i manuskriptet at folket får makten på slutten. Det gjenopplivede folket. Blanke ark og fargestifter til. Det er ikke makt. Vi får ikke makt, men vi kommer til å styre til hjertet. Makt er bare tull. Det er bare tull og tøys. Det handler om å leve i pakt med naturen. Du må ikke være enig, Birgitte. Du må ikke bruke ordet enig. Man er ikke enig. Man er enig i Roma, i kirken. Der man tviler og tror, der er man enig. Enig er du med en mening. Du er enig med en annen mening. Meninger er bullshit. Det er piss. Det er tull og tøys. Realitetene er realitetene. Og frimurerne, ringens brorskap, har lagt opp til å rive Babylon, rive tårnet, rive imperialismen. Ringens brorskap, Fellowship of the Ring, Odd, Fellowship of the Ring, Ringens brorskap, skapte grunnlovsdokumentene med de to tårnene på hver side. Og så har vi solen som reiser seg i midten av de to tårnene, som er arken, The Royal Ark of Freemasonry, hvor vi har nøkkelstenen som er Eye of Horus, vårt tredje øye, menneskehetens gjenopplivede bevissthet, nøkkelstenen som er den siste stenen som fullfører ethvert byggverk. Den siste stenen i dette byggverket er The Chief Cornerstone, som ble avvist når de bygde det andre tempelet. Så avviste de Jesus Kristus, de valgte Barabbas fremfor Jesus, og så la de The Chief Cornerstone til side. Og The Chief Cornerstone har blitt The Keystone, eller The Capstone, som fullfører Illuminati-pyramiden, ikke sant? De 13 etasjene i Illuminati-pyramiden er de 13 opprinnelige statene. Jesus Kristus og de 12 disiplene, de 13 opprinnelige statene i Amerika. Ut av England og av anglosakserne tilbake til Norgesveldet og de 10 tapte stammer. Ja, jeg veit at moder jord har nok til alles behov. Sånn som Kristina skriver. Helt riktig. Moder jord har nok til alles behov. Vi må nødt til å begynne å Altså, vi skulle ha begynt å dyrke for lenge siden. Istedenfor så har vi plantet grantrær over hele Norge. Men altså, disse grantrærne må vi jo sage ned, og da får vi jo mye tømmer, ikke sant? Så de har jo tenkt fremover. For at vi må nødt til å fjerne grantrærne, og så må vi dyrke mat der grantrærne sto. Så da får vi tømmer, for at veldig lenge så har de dyrket grantrær. Så vi får veldig mye tømmer når vi sager ned grantrærne og begynner å dyrke. Da får vi tømmer, og så dyrker vi i tillegg etterpå. Det er vanskelig. Det kommer til å bli vanskelig i overgangen.
Det kommer til å bli veldig vanskelig i overgangen. Stammekrig, nei, sikkert. Nei, altså, ego slipper. Og det kommer til å bli stammesamfunn, der vi må nødt til å mate hverandre, ikke sant? Har du fanget noen ekstra fisk, så gir du det til de sultne barna, eller de sultne voksne, de sultne barna, for at alle blir barn. For at alle kommer til å være barn i det vi lever som frie mennesker på land. Det er ikke noen forskjell på voksne og barn lenger. Alle er barn. Alle er barn. Jeg samler frø fra frukt i en boks på kjøkkenet etter inspirasjon fra Ove Onkeli. Ove Onkeli, han gjør det alle vil måtte gjøre i Norge. Han går foran, og han gjør det alle må gjøre. Altså, han river opp grantrærne. Han hogger dem ned, røsker dem ned, brenner dem opp. Og så dyrker han. Han skaper en vital flora. Han lar lyset slippe til i skogen, ikke sant? Sånn at han får bær og frukter og nøtter og så videre. Som man kan leve av, for at det er mer næring i dette enn i kjøtt, for eksempel. Altså, vi stapper i oss masse kjøtt, men det er mer næring i solsikkefrø enn det er i kjøtt, ikke sant? Vi trenger ikke så veldig mye materie for å overleve. Vi trenger de riktige næringsstoffene fra moder jord, ikke sant? Det er det vi trenger. Og så mye friskt vann. Vi trenger vann. Vi trenger å drikke mye vann. Jeg må drikke mye vann. Vi må drikke mer og mer vann. Men jeg er ikke på... Altså, ressursene innenfor Norges grenser, så er det jo veldig mange ressurser. Det er veldig mye søppel også, ikke sant? Det er veldig mye søppel innenfor Norges grenser. Og det vil være sånn at vi vil redefinere grensene, men det vil også Sverige. Og det vil også Danmark, og det vil også England, og det vil også Amerika, og de vil gjøre det samtidig som oss. Fordi vi får én felles fødselsattest, så det ene utelukker ikke det andre. Det vil bli nasjoner med tydelige grenser, men alle får en lik start. Derfor blir det sånn at uansett om du reiser til Sverige, Danmark, England, Amerika og så videre, så er det sånn at de er i den samme situasjonen som deg. De er i akkurat den samme situasjonen som deg. Så det vil bli desentralisert globalisme, for at de sentrale organene skal bort. Altså, FN har vært der for å skape forente nasjoner i praksis. For at vi skal bli fri på land, og det som er i hver og en av oss er større enn han som er i verden. Så det som er i hver og en av oss, det vi gjemmer, menn i esker, ikke sant? Menn i esker, mennesker er menn i esker, kabbala, kuben, Saturn. Saturnismen, satanismen som har gitt oss form i vann, ikke sant? Menn i esker, vi er mennesker, vi er menn i esker, i kokongen, i Babylon, den store mennesker. Og i vikingskipet Saga Oseberg, som egentlig skulle hete Nora, Nora som er et navn på Norge, ikke sant? Nora og dukkehjemmet, Ibsen. Nora og dukkehjemmet, et dukkehjem, ikke sant? Nora, Saga Oseberg, skulle egentlig hete Nora. Og i det vikingskipet så sto det innrisset, mennesket vet lite, sto det. Mennesket vet lite, sto det innrisset i vikingskipet. Men det vil ikke de som gravde frem vikingskipet fortelle noen ting om. Og de vil heller ikke fortelle at de fant cannabis i Saga Oseberg. I vikingskipet. De fant cannabis i vikingskipet. Og så sto det, menneske vet lite. Og det er menn i esker vet lite. Vi vet lite når vi er i kokongen. Men når
hele vår kollektive bevissthet bryter ut av kokongen, så forandrer også vårt kollektive syn på verden seg, ikke sant? Menneske, menn i esker, vet lite. Fordi vi er på vei til å bli dyr, vi også. Noas ark. Noah og alle dyrene på arken, ikke sant? Paktens ark. Ark of the Covenant. The Royal Ark of Freemasonry. Disse avtalene om å bringe lyset gjennom forrige tidsalders mørke inn i den nye tidsalderen. Paktene, avtalene, de som har bært lyset, de som veileder oss, de få illuminerte som faktisk representerer deg og meg, alle de sorte fårene, alle tåpene der ute som skal gjøre de vise til skamme. Alle de få upopulære der ute som vet, føler, representerer de få som styrer verden, som også har rett. Akkurat sånn som staten Israel. Alle hater staten Israel. Det er veldig, veldig populært å hate staten Israel. Du blir kjempepopulær hvis du hater staten Israel. Og det er samme scenario. Alle territorier i FN hater staten Israel. Selv om det var FN etablert av israelittene som anerkjente den jødiske staten i 1947. Allikevel så er det ingen territorier i FN som ville at Amerika skulle flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem. Nei, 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 nei. Vi vil ha status. Vi vil ikke ha noe forandring. Vi vil ikke at staten Israel skal gjenfødes som nasjonen Israel. Sånn som Bibelen forteller oss. Nei, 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 nei. Vi vil ikke ha dette i praksis. Vi vil ha Bibelen vår. Vi vil ha kirken vår. Vi vil ha Palestina. Vi vil ha forrige tidsalders mørke. Vi vil ikke ha forandringen. Og det romerske imperiet døpte om gamle Israel til Palestina. Det er derfor vi finner den romerske ørnen i det palestinske våpenskjoldet. Det er ikke tilfeldig det. Det er ikke tilfeldig det. Det samme Roma som fortsatt herser i Norge egentlig. Men egentlig ikke. For at de villeder og leder samtidig. Og så bruker de imperiet for å villede. For at de har gjort om imperiet til Babylon. Og så villeder de med Babylon da. De bruker Babylon for å sile ut de av folket som ikke er dugende til å være en del av landet. De ender på Stortinget, og så sitter de der, og så sier de til Morten at ja, men vi vet jo for faen ingenting! Morten, du må jo fortelle oss! Du må jo fortelle oss! Det var det de sa i FRP og Høyre og Kristelig Folkeparti og Venstre og alle sammen som jeg har snakket med. Du må jo fortelle oss. Vi vet jo ikke noen ting. Vi sitter jo bare her og følger retningslinjene, ikke sant? Så jeg måtte fortelle de. Det var det de sa til meg. Ok. Altså, jeg har fått et perspektiv på det som er riktig. Det er riktig. Så jeg fatter ikke å begripe hvorfor i helvete alle skal gå den samme veien som meg, ikke sant? Alle går den samme veien som meg. Jeg har vært på Stortinget, snakket med dem. Og så skal alle dit. Marius Reikerås og Fardal og alle skal dit, og så skal de snakke med ministerne. Og så skal de ta seg en selfie og legge det ut på Facebook, og så får de så mange likes. For at de skal ha fedrelandet i 9000 år, i stedet for forandringen, ikke sant? Selv om de tror at de jobber for forandringen, så gjør de egentlig ikke det. For de vil at embedsverket skal følge regler. Altså, vi har vært igjennom 100 år med liberalisering
med Statue of Liberty som leder til Statue of Freedom, som leder frem til den nye frie verden. Vi har vært 100 år i en liberaliseringsprosess, den seksuelle frigjøringen, etc. og så videre. Det er ikke meningen vi skal følge regler! Vi skal gjøre akkurat sånn som vi vil! Det er endemålet! Og når vi gjør akkurat sånn som vi vil, på nåværende tidspunkt, så handler vi i fellesskapets beste! Fordi vi har vært igjennom denne prosessen allerede. Hvis ikke vi hadde vært igjennom prosessen, da hadde det vært annerledes. Men vi har vært igjennom den prosessen. Derfor er det sånn at på nåværende tidspunkt, hvis du gjør som du vil, så gjør du egentlig ikke som du vil. Du handler i fellesskapets beste interesse. Fordi vi er skrudd sammen. Den gamle og den nye verden har blitt til én ny fri verden. Og Norge er hjertet. Norge er hjertet på den ene nye frie verden. Alt vokste ut av Norgesveldet. Altså, de 10 tapte stammer, jeg har vært inne på det før, men jeg tar igjen med Frostatinget. De som ikke har sett den videoen på Vring Vrong Films YouTube, se den. Der oppsummerer jeg veldig godt. For at jeg sier at jeg oppsummerer godt selv, for at jeg satt og jobbet med den teksten veldig lenge. Men jeg formidler det via stemmen, via hjertet. Det er hjertet som snakker ut munnen. Hjertet går via hodet når jeg snakker. Så jeg formidler det med vibrasjoner, ikke sant? Så jeg legger ikke en forbannelse på deg. I put a spell on you. Jeg staver ikke. Jeg snakker med hjertet fra innsiden ut kjeften. Hjertet går via hodet, og så snakker jeg. Så jeg legger ikke en forbannelse på deg. Men uansett, altså, Frostatinget representerer Jesus Kristus og de 12 disiplene. Men ikke i den religiøse konteksten. Ikke i den religiøse konteksten, for at israelittene, de kom hit til Norge ca. 700 år før Kristus. Og så fikk hver av de 10 stammene, pluss de 2 stammene som ble igjen, sitt eget landområde i Norge. Og Norge var større på det tidspunktet. Og så fikk disse 12 landområdene, de fikk hvert sitt sentralstyrefylke i Norge. Og sentralstyrefylkene lå rundt der vi finner Frostatinget den dag i dag. I kongers hjem i Drottheim, kongers fødested, som var hjertet av Norgesveldet. Så vi hadde de 12 landområdene rundt omkring i Norge, og så hadde vi de 12 sentralstyrefylkene, som representerer de 12 sentral nervesystemene i hodet, som styrer hele kroppen. Så de 12 sentralstyrefylkene i Norge, det var ikke fylker over hele landet, det var fylker i Trøndelag-området. Du kan nesten si at det var kommuner, ikke sant? Fylkene var akkurat som kommuner i dag. Det var mindre landarealer rundt Frostatinget, som representerer de 12 sentralnervesystemene i hodet. Så hodet på Norge var i Trøndelag. Og så har vi Tønsberg, som var Betlehem. Sandefjord, Sodom og Gomorra. Vi har fortsatt uttrykket i Norge i dag, som heter alt under Oslo er bare ræva. På Sørlandet så sier de det. Alle på Sørlandet sier at alt under Oslo er bare ræva. Sodom og Gomorra. Sodomi, ikke sant? Sandefjord. En by uten kjerne. Alle i Sandefjord tilber gullkalven, han som er ute i verden, ikke sant? De slikker gullkalven i ræva alle sammen. Alle skal ut i verden etter lykken. De finner ikke lykken i Sandefjord. Alle skal ut i verden etter lykken, ikke sant? Sandefjord som er pendlerby nummer 1 i Norge. Akkurat som Oslo. Alle ser ut i verden etter lykken. Og så har vi Tønsberg, Betlehem,
hvor de bygger vikingskip på løpende bånd, ikke sant? Så har vi vikingkulturen under overflaten i Tønsberg. Tønsberg som er det stikk motsatte av Sandefjord i Vestfold. Selv om det er den sentrale byen, så har de en undergrunnskultur i Tønsberg som de tar vare på. De har en kjerne der, men i Sandefjord så har de ikke en kjerne. Jeg har bodd både i Sandefjord og Tønsberg, så jeg kjenner det. Jeg vet hvordan det er. Og det er veldig, altså det er et veldig godt eksempel. For at der, hvis du går tilbake igjen til gamle Israel, så, ikke bare gamle Israel, men ny Israel også, så ser du at Sodom og Gomorra lå under Betlehem. Og dette handler om altså alle de forskjellige templene, byene, høydene med forskjellige navn og så videre, er på best mulig måte tilpasset hvordan kroppen vår fungerer. Derfor er det sånn at Sodom og Gomorra, lå under Betlehem i gamle Israel, nye Israel. Og sånn er det også i menneskekroppen. Betlehem er mellom sacral plexus og solar plexus i kroppen vår. Og hvis du treffer sacral plexus, så treffer du også Betlehem i kroppen vår. Så det er derfor Jesus må innom Sodom og Gomorra i Bibelen før han reiser videre, ikke sant? Han må innom Sodom og Gomorra, hvor floden treffer, for at der de tilber han som er i verden, så står alle på ett ben, ikke sant? Sandefjord slo seg sammen med nabobyene umiddelbart. Altså, de tenkte seg ikke om to ganger. Nei, nei, selvfølgelig. Vi må jo slå oss sammen. Vi må jo ha denne sentraliseringen som legger ned alt, ikke sant? Sånn at vi bare har ett ben å stå på, for at her i Sandefjord så er vi så opptatt av dette ene benet å stå på, så vi dyrker han som er i verden, som er gullkalven, ikke sant? Så har vi ett ben å stå på. Vi driter i vårt eget forbanna hjerte. Vi pisser på det. Vi driter i det. Vi gidder ikke å høre på oss selv. Vi ser bare ut i verden etter lykken, gullkalven, Sandefjord. Og Oslo, samme greia, for at det henger sammen. Altså, pakker går via Empire, altså via The Empire State New York, Oslo, Vestfold, Stokke, Sandefjord. Stokke som er en del av Sandefjord nå. Hvis du sender en pakke til Vestfold, så går du via Sandefjord. Fra Oslo, Stokke. Og de har slått seg sammen. Så i Sandefjord så er det Hurt, og der er Hurt. Der kommer voldtekten. Alt under Oslo er bare ræva. Så historien om Noah, som varsler om den kommende floden i Sodom og Gomorra, handler om at floden vil treffe, har truffet, der hvor alle bare har ett ben å stå på. Det er sånn det oppleves for de som har ett ben å stå på. Og alle er påvirket av det. Når du befinner deg i Sandefjord eller i Oslo, så er det sånn at samme faen hva du driver med, selv om du driver en blomsterbutikk på hjørnet, du tror at du er en lokal forhandler, en lokal forretning, du tror, innbiller deg at du driver med lokal drift av et eller annet slag, så er du påvirket av helheten i det miljøet rundt deg som har ett ben å stå på. Så uansett, så vil Sandefjord og Oslo bli truffet hardest av floden. De har allerede blitt truffet hardest av floden. I kroppen, nasjonen Norge som skal regenerere seg selv i fødselsprosessen. Gjennom fødselen så regenererer kroppen seg selv for å takle de nye omgivelsene ute på land. Når vi går fra puste i vann til å puste luft. Da regenererer kroppen seg selv. Kristus, livets olje, hever seg fra Tønsberg til kongenes hjem og videre. For at dette er bare de historiske linjene, ikke sant? For at Trøndelag-området hadde de 12 sentralstyrefylkene.
som er representert via Frostatinget, hvor vi har Bautasteinen i midten, som er Jesus Kristus. Og så har vi de 12 sentralstyrefylkene, som er de 12 sentral nervesystemene i hodet som styrer hele kroppen. Så de 12 sentralstyrefylkene rundt Frostatinget styrte hele den norske kroppen før årtusen. Og så har vi lagt en forbannelse på hele verden ut av Norge. Og så videreførte de dette prinsippet med de 12 sentralstyrefylkene rundt Frostatinget. Dette prinsippet videreførte de via England inn i den nye verden, hvor vi fikk de 13 opprinnelige statene i Amerika. Fordi at hvis du ser et foster i mors mage, så er det sånn at fosteret vokser ut av ryggraden og hodet. Sædcellen er et svømmende hode, bokstavlig talt. Det er vår far i himmelens hode. Så sædcellen ikles den biologiske drakten av mor i livmoren. Og barnet vokser ut av sædcellen. Så hodet er her i kongers hjem, ikke sant? Rundt Frostatinget. Og så er det bare en sædcelle, spermie, som betyr frø på gresk, ikke sant? Spermie betyr frø på gresk. Så frøet til denne ene nye frie verden ble plantet i kongers hjem, Trøndelag, Norge. Her ble frøet, spermien, plantet, og så har den ene nye frie verden vokst ut av Norgesfeldet, med røtter tilbake igjen til sivilisasjonens vugge Afrika, ikke sant? Men altså dette prinsippet med de 12 sentralstyrefylkene rundt Frostatinget vokste da ut av Norge, og så har det vokst via England og inn i den nye verden Amerika. Fordi barnet vokser, det er det som skjer, barnet vokser, så sentralstyrefylkene som tidligere befant seg i Norge har vokst ut av Norge, og så har de endt opp i Amerika som de 13 opprinnelige statene. Jesus Kristus og de 12 disiplene. Men dette handler egentlig ikke om religionene, det handler om solen og de 12 stjernetegnene, for at israelittene endte opp i Norge 700 år før Jesus Kristus og disiplene. Som er en manifestasjon av at gamle Israel var en kopi av menneskekroppen. Da er det sånn at Jesus Kristus oljen manifesterer seg også som et menneske. Så historien om Jesus, at han levde i kjøtt og blod, det er faktum som blir det når du skaper en nasjon, så blir det sånn. For at sånn er det bare, for at vi alle er celler i Guds kropp, ikke sant? Og så er det sånn at noen av disse cellene, noen av disse vesenene, dyrene, menneskene, menn i esker, noen av disse energiene som er inni disse eskene da, representerer Kristusoljen. Livets olje, Kristus, livets olje. I vår felles kollektiv organisme. Så altså, ja, jeg vet ikke hva annet jeg skal si, altså. Altså, anglosakserne, dette gikk jo via anglosakserne, ikke sant, som er grunnlaget til dagens England. Anglosakserne er grunnlaget til dagens England, og anglosakserne var blant annet oss her fra Norgesfeldet. Så, vi reiste over bekken til England, og så grunnla vi England. Vi reiste over dammen til Amerika, og så grunnla vi Amerika. Så, de 12 sentralnervesystemene, representert på Frostatinget, de 12 sentralfylkene i kongers hjem, som styrte stammene som rømte nordover, ut av gamle Israel, manifesterte seg gjennom England, The United Kingdom of Heaven, til den nye verden Amerika. Og så fikk vi de 13 opprinnelige statene,
hvor vi har hjørnestenstaten, altså Virginia, Virgin Mary, og så har vi nøkkelstenstaten Pennsylvania. Fordi at de gjør barnet i mors mage til Jeg er ikke på jordet nå, Birgitte. Jeg er ikke på jordet. Jeg orker ikke. Birgitte, hvis du skal fortsette. Jeg er ikke på jordet. Jeg har studert dette nøye. Anglosakserne er grunnlaget til England. Og anglosakserne kom fra Norge, blant annet. Og Norge var De sier at de kom fra Tyskland og andre steder, at det var ikke så masse fra Norge. Jo, altså hvor kom Tyskland fra? Fra Norgesveldet. Hvor kom Frankrike fra? Jo, fra Norgesveldet. Så vi har vokst ut av Norgesveldet, og så har forskjellige, altså de 10 stammene, de 12 landområdene, som hadde de 12 sentralfylke. Ja, det stemmer, Birgitte. Jeg vet alt dette her. Bullshit. De kom fra Norge også. De kom fra alle disse territoriene som tilhørte Norgesveldet. Australia tilhørte Norgesveldet, Birgitte. Australia var en del av Norgesveldet. De reiste til og med fra Australia. Er det mulig? De kom fra Norge. Nei, det er ikke fullstendig feil. Det er ikke fullstendig feil. Det her er vranglæren som er lagt ut der for å få oss til å tro at vi alle er palestinere og ikke israelitter. Det er bullshit. Palestinerne er også israelitter. Men de er i fangenskap. Jeg bare må fjerne den her. Jeg orker ikke. Sånn. Men de er i fangenskap av de palestinske lederne. Hvis du ser historien, vi har TV-serien Vikings til og med, som forteller oss at anglosakserne kom fra Norge. TV-serien Vikings forteller dette. Og masse annet historisk dokumentasjon forteller at anglosakserne kom fra Norge. Men de kom også fra andre steder i Norge enn det Norge vi kjenner i dag. For at Norgesveldet var større. Altså, Norgesveldet var Ja, jeg fjerna henne, Merete. Jeg orka ikke hun mer. Hun bare skal kverulere. Norgesveldet var Australia, Danmark, Island, Grønland, England, Sverige, Danmark. Det var alt! Alt var Norgesveldet! Og så sier Birgitte, nei! De kom fra Tyskland og der og der og der, og ikke fra Norge! De kom fra Norgesveldet, som var kjempesvært! Og Norgesveldet er Altså, det så annerledes ut da enn det ser ut nå. Så hvis du sammenligner med hvordan det er nå, så var det få som kom herifra over dammen, men det var mange allikevel. Akkurat som i TV-serien Vikings, så viser de dette tydelig, at anglosakserne kom blant annet fra dette landarealet som vi kaller Norge i dag, ikke sant? Som tidligere var Norgesveldet, som var større. Og så kom Ja. De klarer ikke å se dynamikken involvert. Det er robothjernene, ikke sant? It doesn't compute. It doesn't compute! Denne verden er helt stillestående i boksen! Og jeg er så sikker på profesjon og Altså, jeg er så profesjonell. Jeg er ekspert. Jeg har lest dette i boka. I put a spell on you. Jeg har lest dette i boka, og jeg er så profesjonell! Og jeg klarer ikke å se dynamikken involvert. Jeg ser ikke at ting er i bevegelse i det hele tatt. Jeg klarer ikke å forstå det. For at robothjernen min skjønner ikke! Altså, dette bildet som jeg tegner, er et bevegelig bilde over flere tusen år. Hele bildet er Det er en organisk prosess hvor barna har vokst frem. Derfor er det sånn at de 12 sentralnervesystemene som er i hodet på sædcellen før befruktning,
befant seg der hvor befruktningen fant sted, her i Norge, i Trøndelag, Frostatinget. Og så vokste de 12 sentralnervesystemene ut av Norge via England og inn i Amerika. Fordi barnet vokser over tid. Så vanskelig å forstå. Derfor flyttet de 12 sentralnervesystemene seg fra Norge inn i Amerika. Fordi at barnet har vokst. Og så endte hjertet opp her til slutt. Der hvor de 12 sentralnervesystemene, der hvor frøet ble plantet, der ender hjertet opp til slutt. Norgesvelde, Trøndelag, Drottheim, Kongers hjem. Det stemmer. Det er derfor det står på forsiden av disse turistbrosjyrene de deler ut her i Trøndelag, så står det at Trøndelag er hjertet av Norgeshistorien. Og Norgeshistorien er global. Du kan si at hele verden er Norge, egentlig. Alt sirkulerer innom Norge. Kommunisme, globalisme, nasjonalsosialisme ut av Norge. Solkorset. Torsitt solkors. Hedningene. En ny gryning, zodiaken. Fra Egypt, før religionene. Kommunismen. Israelittene. We the people. Så det å slåss med de skriftlærde, jeg er så lei av det. Jeg er så møkka lei av det. De skal låse alt inni disse boksene fortsatt, ikke sant? De vil ikke se dynamikken involvert, at det er en organisk evolusjon over lang tid, hvor vi har krøpet opp fra vann til land. Og nå står vi der, hvor nøkkelstenen skal fullføre menneskeheten. Nøkkelstenen er vår fulle bevissthet, Eye of Horus. Horus som også er Ra, solguden Ra, solen, Jesus Kristus, Eye of Horus. Solen, Jesus Kristus, Ra, solguden Ra, Eye of Horus. Det er derfor vi har soloppgangen, sønn, og så har vi solnedgangen, sønn Sett, på samme kropp ut av Egypt. Denne ene guden. Disse to hodene på samme kropp, ikke sant? Og det er Horus, solguden, Ra, soloppgangen. Og så har vi Sett, som i sønn Sett, på samme kropp. To hoder på samme kropp. To tårn på samme kropp. To nyanser, sort og hvitt, i sjakkmønstre, som vi finner i frimureriet, på alle uniformer der ute, politi, brannbil, brannmennene, sykebilen, politiet, sykebilene, altså alle uniformene har dette sjakkmønstre. Sort og hvit magi, som er soloppgangen og solnedgangen, Horus, solguden Ra, og Sett, sønn Sett. Og så er de på samme kropp. Og så er de på samme kropp. Fordi at disse to begivenhetene, soloppgangen og solnedgangen, er relatert til hverandre. For at det dreier seg om solen, begge deler, ikke sant? Begge deler dreier seg om nøkkelstenen. Eye of Horus. Jesus Kristus, som er veien til Gud. Så begge disse ritualene, både soloppgangen og solnedgangen, dreier seg om det samme som er solen. Derfor er det sånn at denne tohodede guden, som er soloppgangen og solnedgangen, Horus og Sett, ble født via en jomfrufødsel av Isis. Akkurat som Jesus Kristus ble født av jomfruen Maria, ikke sant? Samme historie, men den kommer fra Egypt. Den kommer fra Egypt. Og det handler om solen, for at det er sort og hvit magi, de to tårnene, er grunnlaget for The Royal Arch of Freemasonry,
Der hvor vi er nå, hvor nøkkelstenen, som er menneskehetens fulle bevissthet, skal låse byggverket. Og derfor har jeg disse to ritene kommet sammen, og så utsletter de hverandre, sånn at vi får en ny fri verden. Sånn at vi har hverken York-riten eller skotske rite. Vi har hverken sort eller hvit. Vi får blanke ark og farvestifter til, ikke sant? Vi får blanke ark og farvestifter til, sånn som Alf Prøysen synger. Hei, Børge, hei sånn. Del videoene, få litt trafikk inn her, da. Nei, jeg blir jo satt ut når jeg... Men uansett... Ja, nei, men hei, Børge. Hei, hei, Mikael. Hei. Men jeg vet ikke hva annet jeg kan snakke om nå. Altså, vi står jo midt i det. Og det er viktig å se helheten av hva som foregår. Hva som skjer i det store bildet, det er det som er viktig å se. Altså, forhold deg til det store. Hvis alle hadde forholdt seg til det jeg sier, noe som er faktum, det er faktisk sånn, så hadde vi vært der allerede. Men de som sprer frykt på nettet, de er opptatt av å bevare det systemet som vi har nå, som er båten, som er middelet for å nå målet, som er landet. Sprer du frykt, så er du en del av problemet. Jeg skal bare se hva du skrev her. Vil cannabis motvirke Kristusoljen fra å stige? Nei, altså hvis du ser på historikken, så gjør det ikke det. Det er mange kulturer som sier at cannabis var en plante fra Sirius. Altså det er en plante som kommer fra Sirius. Fra det solsystemet hvor vi antagelig har våre røtter, ikke sant? At det er en alien plante da, cannabis. Det er mange kulturer som sier det. Og, men alt med måte, ikke sant? Noen trenger det i overgangen, fordi det leger en syk kropp i overgangen fra det ene til det andre. Men når vi kommer på land, så er det meningen vi skal lege oss selv alle sammen. Men vikingene brukte jo cannabis. De dyrket cannabis. I Amerika, også på 1800-tallet, så dyrket de masse cannabis. Det er masse bevis på det. Til og med George Washington dyrket jo cannabis i Amerika på 1800-tallet, ikke sant? Så jeg er ikke så veldig opptatt av det, men jeg ser at det er en greie som er med på å skape litt mer flyt i overgangen fra det ene til det andre. Det hjelper til. Det redder også mange liv, ikke sant? I overgangen, for at det er villedning og ledning samtidig. Derfor er det sånn at de som gir barna sine cannabis, de får jo friske barn, ikke sant? Hvis du har et sykt barn og gir barnet cannabis, så leger du barnet fra veldig mange forskjellige sykdommer. Og det er en del av ledningen. Lar du deg villede, så tar du cellegift. Og så avliver du deg selv via apparatet. For at du stoler blindt på dette forbanna tullesystemet, ikke sant? Da lar du deg villede. Selv om det er omgivelsene rundt deg som presser deg til det, så kan du allikevel bare sette ned foten og reise. Finne på noe annet. Oppsøke nye mennesker. Vise dem fingeren alle sammen. Du har valget. Lar du deg lede, eller lar du deg villede? Lar du deg villede, så blir du en del av apparatet. Du lar dem stjæle sjelen din. Du lar dem rappe sjelen din. Du blir en del av vannet i livmorsekken, og ikke en del av landet i livmorsekken. Da har du latt deg villede. Lar du deg lede, så velger du den smale, vanskelige, harde stien, for at da
blir du formet i vår far i himmelens bilde. Da blir du en del av resultatet, og ikke en del av middelet for å nå resultatet. Og middelet for å nå resultatet er vannet, vannets lov, vannet som omringer oss, som viderefører Saturns vibrasjoner på skapelsen, satanismen. Og satanismen handler om Saturn. Det handler om å sende vibrasjonene fra Saturn videre på nasjonene som ligger i vann. Derfor er dette systemet satanisk, ikke sant? For at det handler om Saturn. Kabalen skal gå opp, ikke sant? Kabala, Saturn Day. Jødene feirer sabbaten på lørdag. Saturn Day, Saturns dag. Da feirer jødene, holder sabbat, hviledagen, på lørdag, Saturns dag. Så det sataniske apparatet er skapt av israelittene. Men det handler om å gi form til nasjonene. For at vi må nødt til å erfare for å lære, ikke sant? Vi pisser på gjerdet når vi er små, men vi slutter å gjøre det når vi blir større. For at vi har erfart at det er ikke så veldig lurt, ikke sant? Det er ikke så veldig lurt. Så, jeg har ikke noe definitivt svar på deg, Eivind. Altså, du må lytte til deg selv. Det er det som er viktig. Lytt til deg selv. Lytt til deg selv. Sjøfolka som lærte opp min far røyka hamptau, gammel skikk på sjøen. De røyka hamptau, ja. Artig. Altså, det hjelper jo det. Hvis du er inne i boksen, så kan jo cannabis rive deg løs, ikke sant? Det kan hjelpe deg ut av boksen. Så hvorfor ikke hvis du må ty til det, ikke sant? Hvis du må ha tid til det. Men jeg vet ikke hva annet jeg skal snakke om nå. Jeg er litt lei av sånne der kveruleringer og masse sånn drit som kommer inn. Det hjelper jo meg å bli enda kvassere da. Så jeg må jo takke alle de som skal kverulere og kverulere og kverulere for at jeg blir kvassere av det. Men samtidig så er det også sånn at man... Man kan jo ta noen støyter av det også. Altså, jeg er lei av folk som ikke ser alt med måte bare, alt med måte. Folk som ikke ser dynamikken involvert, for at det er en dynamisk prosess, det er sånn du må se det. Det er organisk alt sammen. Det er naturlig. Det er naturlig. Det føles unaturlig underveis. Det er klart å gjøre det, men for veldig mange. Det føles unaturlig for veldig mange underveis, men... Er det noen som har et eller annet å komme med, som kan få meg inn på et annet tema? Et spørsmål eller et eller annet, som kan få meg inn på et annet tema, et eller annet jeg kan snakke om. Det er jo veldig mange som stanger huet her i Norge, ikke sant? Jeg har fått masse innbydelser fra Amerika. Kom over til oss, Morten, kom over til oss. Altså, du passer ikke inn. Du passer ikke inn i Norge, ikke sant? Du passer ikke inn. Men, altså, hvis du ser på hva vi står ovenfor, så er det sånn at Norge kommer til å styre verden. For at dette er hjertet av Norges historien. Trøndelag, her jeg er nå, er hjertet av Norges historien, men det er også hjertet av verdens historien. Det er hjertet av verdenshistorien. Moder jord er i opprør. Altså, moder jord trøkker jo. Moder jord trøkker jo ut en ny verden, ikke sant? Så, dette opprøret du snakker om, Merete, er jo moder jord som trøkker, sånn som jeg ser det.
Hun trykker ut en ny verden. Hun ligger i fødsel, og så trykker hun ut en ny verden. Og hun hjelper til, ikke sant? Modig jord hjelper til. Akkurat sånn som i Ringenes herre, som handler om grunnlovsdokumentet, dette verdensmanuskriptet. Ringenes herre-trilogien handler om verdensmanuskriptet. Det er en karikatur av verdensmanuskriptet som vi lever i. Ringenes herre. Og der er det sånn at trærne hjelper til, ikke sant? Trærne hjelper til, og så slåss de imot orkene og Saruman og alt dette her, ikke sant? Naturen hjelper til i Ringenes herre. Og det er modig jord som reagerer på det vi holder på med, ikke sant? Natur, modig jord, solen, svingningene i universet. Alt dette hjelper til i prosessen, i overgangen av å rive det gamle og reise det nye. Det er det beste svaret jeg kan gi, Merete. For at det er faktisk sånn det er. Det er modig jord som trykker oss ut. Det er modig jord som trykker oss ut, bokstavelig talt. Sånn at vi blir dyr. Vi blir dyr. Du nevner at modig jord trykker. Hva med risikoen for å revne i fødsel? Altså, det er jo det som det står i Bibelen, at Babylon, den store, overlever ikke fødselen. Men Babylon er livmoren. Men det er jo én ny verden som fødes. Men altså, Babylon er jo Altså, det er jo vannet, navlestrengen og morskaka. Det er systemet, det som holder skapelsesprosessen pågående i mors mage. Det er avfallsprodukter. Babylon den store er avfallsproduktet av skapelsesprosessen, som er nasjonene, illuminasjonene, som fødes. Så Og det å revne i fødsel Altså, hvis vi ikke vil ut, så blir det jo keisersnitt. Men vi er jo ferdig med disse jævla keiserne, ikke sant? De ble jo vannet ut fra Romas forfalskede fall rundt 400 og fremover. Så vannet de ut keiserne. Vi fikk Øst- og Vest-Romerriket etter Romas fall. Fra 400 og 500 og rundt der. Fra 400 til 500 og fremover. Så forsvant keiserne og de romerske fotsoldatene. Så vi trenger ikke keisersnitt. Altså, det heter keisersnitt. Og det er jo kanskje en fin måte å fortelle det på, da. At når barnet ikke vil ut selv, så må keiseren bryte inn, ikke sant? Keisersnitt. Det er keiseren som må rive opp. Men vi har ikke lenger noen keisere. Vi har en kaptein på en båt som er presidenten i Amerika. Donald Trump, som er den siste presidenten på en båt som ligger inntil brygga, ikke sant? Så han sitter i 3 år ifølge Bibelen. Men altså Mor overlever. Moder jord overlever, ikke sant? Hun overlever fødselen. Men Babylon den store, som er livmoren, faller sammen og dør. Sånn som det står i Bibelen, så står det at Babylon ligger der og blør. La henne ligge der, og så reiser heller vi tilbake igjen til hvert vårt individuelle land. Etter tårnet går ned. Etter Babylon, den store avfallsproduktet, faller sammen. Etter avfallsproduktet bare renner bort. Så lar vi dette avfallsproduktet bare ligge der og blø. Og dø. På en måte, da. Det er
Modig jord overlever selvfølgelig fødselen. Sønnen min er keiserbarn. Ok. Ja, det er mange keiserbarn. Men det er mange grunner til det også, da, ikke sant? Kanskje han lå feil vei i magen, ikke sant? Kanskje hodet var opp og ikke ned. Derfor måtte de skjære han ut, eller henne. Ja, sønnen. Så det er mange grunner til keisersnitt, da. Altså, det er ikke sort-hvitt alt dette er. Det er dynamisk, en evolusjon, alt sammen. Men det er sånn at de hjelper til fra utsiden. De stikker høl på livmorsekken via den konstruerte krisen vi står midt i akkurat nå. Ja, de fleste store pattedyr spiser morkaka. Og det gjør de allerede nå i Los Angeles, i California, i Los Angeles. Så er det egne restauranter nærmest som serverer mødrene sine egne morskaker. Så disse restaurantene har morskake på menyen, så sitter du der og spiser morskake. Akkurat som Vivi skriver her, de fleste store pattedyr spiser morkaka. Og det gjør de allerede i Los Angeles, California. For at vi er i ferd med å bli dyr, vi også. For at det er veldig mye næring i morskaka. Så det er helt riktig at de gjør det. De spiser morkaka, altså pustet ikke, nei, ok. Ja, da var det nød, ikke sant, Merete? Da var det nød. Hei Bjørn, hei sånn, jeg ser Bjørn her inne igjen. Han pustet ikke. Så jeg ser, hva var jeg inne på? Ja, altså selvfølgelig overlever modig jord fødselen. Modig jord overlever. Det er helt klart. Modig jord hjelper til fødselen. Altså hun trykker. Hun trykker ut barnet. Babylon den store, som er livmoren, overlever ikke. Så på en måte så har de befruktet Isis. Moder jord. Med Horus og Set, sønn og sønn Set, som begge er solen. Til syvende og sist. For at vi lever av avlingen i det gamle testamentet. I det gamle testamentet så lever vi av avlingen. På den mørke siden av zodiaken så lever vi av avlingen som solen ga oss på den lyse siden. Horus og Set på den samme kroppen. Sønn, Rise og sønn, Set, Luke Skywalker, ikke sant? Solen som går over himmelen før solen går ned. Det er historien om Luke Skywalker og Darth Vader og alt dette er fra Egypt, ikke sant? George Lucas, Luke, Ass, Skywalker, solen som går fra den ene siden til den andre siden før solen går ned. Luke Skywalker. Star Wars A New Hope, det nye håpet 1800-tallet etter 1776, den amerikanske revolusjonen. Det var noen som spurte meg om jeg kunne snakke litt om Star Wars. Da snakker jeg litt om Star Wars. For at jeg er koblet inn i Star Wars, Empire Strikes Back, ble spilt inn i Norge. Og hvis du ser starten av Empire Strikes Back, så er det sånn at de skyter på disse svære kamelene, eller disse svære robotdyrene som går i snøen, ikke sant? Så ligger de i sånne der skyttegraver i snøen, og så skyter de på disse svære dyrene. Og de som ligger i disse skyttegravene er staben fra filmen Orions belte. Den norske spillefilmen Orions belte. De tre vise menn som finner Jesus Kristus i Betlehem. Staben fra filmen, den norske filmen Orions belte, ligger i disse skyttegravene og skyter på disse svære dyrene, ikke sant? I starten av Empire Strikes Back, som ble spilt inn i Norge. Og han jeg har jobbet med, Petter Borgli, han var supervising producer på den delen av innspillingen som foregikk i Norge på
var 80-tallet. Og han har jobbet med i 8 år. Han laget også filmen Orions belte. Ikke sant? Det er derfor han brukte sin stab. Han brukte sin stab fra Orions belte i Empire Strikes Back. Om det var, jeg husker ikke hvordan det var, om hvilken rekkefølge og diverse, altså når det ble spilt inn og så videre, om det var før eller etter, men uansett, det var den samme staben. Jarl Goli, for eksempel, Portveien 2, ikke sant? Portveien 2, Jarl Goli, fra Tønsberg. Han ligger i en av disse skyttergravene, i begynnelsen av Empire Strikes Back. Og det er The Empire State, New York, York-riten, Strikes Back, ikke sant? Det mørke ritualet. Sun set, set sort i sjakkmønsteret. Empire strikes back. Darth Vader, ikke sant? The Empire strikes back. Det sorte ritualet. Strikes back mot det hvite ritualet. 1900-tallet. 1800-tallet. Et nytt håp. Første kapittel. Etter 1776. Og så fikk vi 1900-tallet. Empire Strikes Back. Som er York-riten via The Empire State, New York. Ja, Jarl Goli var også med på Orionsbeltet, stemmer. På slutten. Han er med på slutten av Orionsbeltet. Du ser tegningen, ikke sant? Du ser tegningen. A New Hope. Det nye håpet. 1900-tallet, Empire Strikes Back, 2001, når de to tårnene falt, så premierte The Two Towers, ikke sant? Så fikk vi Return of the King, Atter en konge, eller Return of the Jedi. Return of the Jedi, som er tredje kapittel. Return of lysarbeiderne, ikke sant? Som bruker ordet som sverdet, fordi sverdet er ordet ifølge Bibelen. Olavskirken på Stiklestad, den eneste kirken i verden hvor Jesus Kristus er avbildet med et sverd i hånden, for at ordet er sverdet, og sverdet er ordet. Og vi bruker sverdet i Return of the Jedi, eller i The Return of the King. Så bruker vi ordet som sverdet. Vi bruker disse iPhonene som et sverd. Og så bruker vi ordet fra hjertet som sverdet i informasjonskrigen, ikke sant? Denne stille krigen som foregår. Vi er i tredje verdenskrig, men det er en stille, smidig, ikke-voldelig krig. For at det handler om at ego, det negative ego, skal fjernes i vår kollektive kropp over tid. På en mest mulig smidig måte. Det har foregått siden krigen. Sånn at vi ender i nasjonen som er hjertet til syvende og sist. Og det er det opplyste folket. Det opplyste folket som poserer foran triumfbuen, ikke sant, i Paris. Triumfbuen. The Royal Arch of Freemasonry. Nøkkelstenen, som er Eye of Horus, som er Return of the Jedi. Ikke sant? Etter Empire Strikes Back, som er 1900-tallet, så får vi Return of the Jedi, som er det hvite ritualet som slår tilbake igjen mot imperiet. The Empire State, New York. Så her har vi 1800-tallet, som er den skotske rite. Og så har vi 1900-tallet, som er York-riten. Og så har vi 2000 og fremover, som er den skotske rite igjen. Men vi er på et punkt hvor arken er ferdig. Vi trenger bare å sette nøkkelstenen, som er verdensfolkets fulle bevissthet. Så vi får blanke ark og farvestifter til. Det er ikke sånn at vi har York-riten eller den skotske rite. Vi har ingenting av dette, men den skotske rite representerer endemålet allikevel. For York-riten er på en måte
En slags nyttig idiot. Det er akkurat som Gud har balletak på djevelen, ikke sant? Gud har balletak på djevelen. Det hvite ritualet. Den skotske rite fra 1800-tallet. For at de spiller sjakk, ikke sant? De spiller sjakk med verden, bokstavelig talt. Først så er det den skotske rite som flytter brikka, ikke sant? På 1800-tallet. Og så har vi Empire Strikes Back. Der York-riten som flytter sin sorte brikke på sjakkbrettet, ikke sant? Skotske rite flytter den hvite brikken på sjakkbrettet. Og så har vi York-riten som flytter den sorte brikken på sjakkbrettet. Og så spiller de ritene mot hverandre, slik at de har bygget arken frem til der vi er nå, hvor nøkkelstenen, som er vår fulle bevissthet, det gjenopplivede verdensfolket, som fullfører dette byggverket med røtter tilbake til Egypt. Altså, alt rundt deg er konstruert basert på dette grunnleggende prinsippet om sort og hvit magi, som blir spilt imot hverandre. Alt er egentlig, altså alle disse konstruerte fiendebildene der ute er bare en kontrollert opposisjon, alt sammen. Uansett hvilken nivå du er på. Om du er helt øverst i ritualene, eller hvis du er helt nederst i detaljene. Men vi alle er i det samme systemet, i den samme livmorsekken. Og vi alle må gå igjennom den samme opplevelsen. Den samme hendelsen. Opplevelsen vil være forskjellig fra ståsted til ståsted. Men vi skal alle igjennom den samme hendelsen. Stavars har jeg problemer med å sette meg inn i. Tror folk at det er sånn verden vil bli? Altså, nei. Altså, Stavars. Merete, det her handler om hele verden. Så alle disse fantasifilmene, som egentlig ikke er fantasifilmer, de er en sånn... Altså, det er ikke mulig å fortelle en historie om hele verden, sånn som jeg gjør det. Det er veldig vanskelig for å få folk til å forstå det. Hei, Nico. Derfor er det sånn at de bruker metaforer for å fortelle det, og alle disse såkalte eventyrfilmene er ikke eventyrfilmer. De er dokumentarer, en blåkopi av hele verden, en karikert versjon av hele verden, sånn at du skal lettere forstå hvordan verden er skrudd sammen, ikke sant? Så, Star Wars, Ringenes herre, Back to the Future, finnes det flere? Ja, det er mange flere. Frihetens regn, veldig riktig film i forhold til hva vi står overfor. Shawshank Redemption. Altså, det er veldig mange filmer. Guardians of the Galaxy, ikke sant? Indiana Jones, Guardians of the Galaxy, film nummer 2. Så er det sånn at de jobber med å fjerne ego, ikke sant? Fordi at galaksen er her inne, universet er her inne, så i Guardians of the Galaxy, så skal de fjerne egoet i kroppen, altså det negative ego, de skal fjerne det, og det gjør de i den filmen. Egoet lever på egoets planet, og ego ekspanderer og skal styre hele universet. Men så knuser de ego, og så holder alle seg på hjertet av slutten av filmen, ikke sant? Et eksempel. Det er mange eksempel. Indiana Jones, Raiders of the Lost Ark, ikke sant? Som handler om illuminasjonsprosessen. Som handler om illuminasjonsprosessen hvor lyset tar ut de siste nyttige idiotene i apparatet, som er nasjonalsosialistene, ut av 2. verdenskrig. Ruske som sitter igjen, ikke sant? Lyset, den skotske rite, tar ut York-riten. Og så legger den skotske rite ned seg selv. Det er derfor Jonas Gahr Støre og Hillary Clinton har tredd til side. De kommer ikke til å komme inn som redningsmenn, fordi at hendelsen vi står over er så svær, og den vil vekke folkets bevissthet i det store og det hele. Så Jonas Gahr Støre og Hillary Clinton har tredje side, og så har de satt syndebukken i posisjon, de som skal ta støyten, for at hele forbanna møkkasystemet skal rives i fillebiter, alt sammen kommer til å falle ned i sitt eget fotspor. Men uansett, altså, jeg var på Star Wars-filmene, de er jo veldig relevante.
Jeg vet ikke hva annet jeg kan si om de. Altså, Jordan Maxwell var jo mentor på Star Wars-filmene. Og det ser du veldig tydelig. Og George Lucas, Luke Skywalker, solen som går over himmelen, oppsøkte. Altså, jeg har snakket om dette her mange ganger før. Men Jordan Maxwell var mentor, eller konsulent. Det er titlene hans på Star Wars-filmene. Konsulent, står det. Og George Lucas oppsøkte Jordan Maxwell når han skrev manuskriptet til Star Wars-filmene. Og Jordan Maxwells familie eide Sumpa, Washington District og Columbus. Og så solgte de Sumpa til den amerikanske regjeringen. Og i Star Wars så er det sånn, i Et nytt håp er det vel, så reiser Luke Skywalker til Sumpa for å finne Yoda. Og så blir Luke Skywalker, som er George Lucas Skywalker, så blir George Lucas Skywalker en master Jedi i Sumpa via Yoda. Via jøde. Juda. Også, kan du også si det, da. Fordi Jordan Maxwell var konsulent, og han har jobbet med dette hele livet, ikke sant? Det er noen som sier at Yoda er jøde. Jeg er ikke helt sikker på det, men uansett. Hvis du ser parallellene til hvordan manuskriptet til Star Wars-filmene ble utviklet, så ser du at George Lucas har skrevet inn historien av å skrive manuskriptet i manuskriptet. Han har skrevet inn erfaringen av å skrive manuskriptet inn i selve manuskriptet. Fordi han er George Lucas Skywalker. For at forfatteren må kjenne seg igjen med hovedkarakteren. Eller regissøren må kjenne seg igjen med hovedkarakteren. Sånn er det i alle filmer, ikke sant? Så George Lucas Skywalker oppsøkte Yoda, Jordan Maxwell, i Sumpa. Familien til Jordan Maxwell, som eide Sumpa. Den romerske katolske familien til Jordan Maxwell, som eide Sumpa. Og Jordan Maxwell, han blir tynet av systemet. Så all den kunnskapen han har, renner jo bare ut av han, fordi at han blir tynet av systemet. Fordi at familien hans tilhører det romerske katolske systemet, som er York-riten, det mørke ritualet. Religionene ute i det åpne landskap. Så den skotske rite tyner Jordan Maxwell. Det er derfor han er så jævla forbanna pessimistisk. Det er djevelen selv som styrer denne verden, fordi at røttene hans er Roma, religionen, og ikke hedendommen. Hvis du ser ting fra hans perspektiv. Derfor er det sånn at han og også David Icke peker på disse jævlene, som egentlig ikke er disse jævlene, men de er i dem selv, ikke sant? For at alt foregår i oss selv. Så når disse peker på disse jævlene som styrer verden, så peker de egentlig på en del av seg selv. Sånn som Olaug har lært meg, ikke sant? Hun har lært meg dette, at alt det negative der ute, eller det positive, er egentlig her inne. Så hvis du skal adressere det som er der ute, så må du adressere det som er her inne. Så i utgangspunktet så er det ikke bare oppspinn, det er bygget på en teori. Nei, altså, Ringenes Herre, Star Wars-filmene, er en karikert versjon av Illuminatis arbeidsskisse. Et svært manuskript. Det er en karikert versjon av det manuskriptet de bruker for å ferdigforme denne ene nye frie verden. Så det er bokstavelig talt manuskriptet som benyttes for å forme denne verden. Det er Star Wars-trilogien, det er Ringenes herre-trilogien. 32 grader frimurer, Tolkien som skrev Ringenes herre, ikke sant? Det kommer rett fra apparatet. For at Tolkien, han leste skriften på veggen, ikke sant? Han leste skriften på veggen, og så laget han disse bøkene. Han skrev disse bøkene
etter han hadde lest skriften på veggen, ikke sant? Oi, dette her går jo sånn og sånn og sånn. Kanskje det er bedre at jeg skriver bøker om det, sånn at jeg når flere. En karikert, litt morsom variant, sånn at underbevisstheten til folket der ute fanger dette, ikke sant? Sånn at vi mobiliserer over tid, sånn at vi er klare til det som kommer. Og det som kommer er praksisen. Vi må nødt til å gjøre det. Vi må nødt til å gjøre det selv. Vi må nødt til å gjøre det selv. Sånn som i Frankrike så er det 50 000 gule vester som er mobilisert. Flere gule vester må også mobilisere i Norge. Og da er det ikke sånn at, altså, sånn som de sier at det er ikke for sent å snu. Disse bompengedemonstrantene med gule vester, de sier at det er ikke for sent å snu. Det er det de sier til politikerne. Jo, det er for sent å snu. Point of no return. Dette pyramidespillet eksploderer. Det faller as we speak. Så mange som sender meg sine historier, der de forteller om vanlige A4 middelklassefamilier som spekulerer i aksjemarkedet, som allerede har tapt masse penger på grunn av Donald Trump. Så har de tapt masse penger allerede, ikke sant? Jeg har mange historier. Også han... jeg har jobbet med, som har tatt masse penger allerede. Det er 435 milliarder som har gått opp i røyk i 2018. 40% flere konkurser i 2018. Sånn at vi folket kan gjøre et røvekjøp, ikke sant? Når vi tar tilbake landet gratis. Det er et ordentlig røvekjøp. Det er et ordentlig røvekjøp når vi tar dette landet tilbake. Vi trenger ikke betale for en gang, for at vi får så mye bank. Vi har fått bank av banken. Banken vil ikke være banken, fordi banken gir oss bank. Så banken har ikke lyst til å være bank lenger. Jepp, imperiet går på salg, eller Babylon, for at det er ikke imperiet, Bjørn, det er Babylon, for at det har vært et imperium, og så er det gjort om til Babylon. Det er derfor det er sånn at... det er mange martyrer i apparatet som passer på at Marius Reikerås, for eksempel, jeg bruker han som et eksempel. Jeg bare bruker han som et eksempel. Hvis han hadde blitt satt i posisjon, så hadde han passet på at alle regler ble fulgt. Altså, han hadde villet opprettholde systemet vi har. Men poenget er at vi skal ikke følge regler. Vi skal ikke følge forbannelsen. Vi skal følge hjertet. Og hvis vi følger, altså reglene står i veien for å følge hjertet, vi skal ikke følge denne teksten. Akkurat sånn som Jesus sa, loven er skrevet i våre hjerter og ikke på papiret. Papiret og bokstavene er en forbannelse. Det er lovboken og den sorte boken og lommeboken, forbannelsen, bøkene. I put a spell, en stavelse, en bokstav på deg, ikke sant? For at loven er skrevet i kjøtt og blod, i våre hjerter. Så derfor er det sånn at vi skal ikke følge grunnloven. Men vi skal følge hjertet, for at når du følger hjertet, så følger du grunnloven. Så vi trenger ikke å ha dette referansedokumentet med oss uansett hvor vi går. Etter denne prosessen vi har vært igjennom. Vi trenger ikke å gå rundt med grunnloven og vifte med denne grunnloven og si at de på Stortinget, de følger ikke grunnloven. Poenget er at de på Stortinget, de skal ikke følge regler. De går foran som et dårlig eksempel. De går foran som et dårlig eksempel. Eller et godt eksempel. For meg så er det et godt eksempel. For jeg vil ikke følge disse forbanna patetiske reglene i tekstformat. Jeg vil at vi alle skal praktisere Guds ord som frie mennesker. Det er det jeg ønsker. Så jeg vil ikke være i Babylon, hvor jeg må nødt til å hyre en advokat som skal sette seg inn i regelverket, ikke sant? En attorney, ikke sant? En attorney som kommer fra ordet attorney betyr å turn over, angi tyste,
turnover, attorney. I will turn you over, ikke sant? At Ernie, turn over, angi tyste. Så en advokat en tyster, for advokaten tar personnummeret ditt, korporasjonen, og så putter mennesket bak masken inn i systemet. Det det advokaten gjør. Advokatene putter mennesket bak maskene inn i kverna, inn i kjøttkverna. Det en tyster som kommer og lytter på hva du har å si, og så angir den deg inn i systemet via papirene etterpå. Men hvis du sier nei til advokat, det mange som har ringt meg, som har sagt, altså Morten, jeg slåss en kamp imot systemet, og jeg ville representere meg selv. Og så vant jeg. Fordi jeg representerte meg selv. Da slapp jeg fri. For at de villeder og leder samtidig. Velger du å representere deg selv, så velger du ditt eget hjerte. Velger du en advokat, så velger du tysteren som angir deg til systemet. De villeder og leder samtidig, og jeg har hørt begge historiene. Jeg har hørt historiene fra de som har sluppet unna, og jeg har hørt historiene fra de som ikke har sluppet unna. Så jeg har hørt begge sider. For de villeder og leder samtidig. Så du må forstå det, at du kan velge selv. Du skaper den virkeligheten du vil ha her inne. Velger du deg selv, så forandrer du også verden der ute. As within, so without, ikke sant? Veldig synd det der, altså. Kan ikke spandere mat på folk uten å bryte loven. Ja, altså. Det bare å drite i å følge regelverket. Altså, de på Stortinget går foran som et godt eksempel. De på Stortinget går foran som et godt eksempel. Ingen av de følger regelverket. Hvorfor i helvete skal du følge regelverket? De går foran som et godt eksempel. For at det hensiktsmessig å gi faen i regelverket på nåværende tidspunkt. Fordi vi skal av båten og på land. Hvor det vil være nye spilleregler. De siste blir først, og de første blir sist. Så det hensiktsmessig å bryte regelverket nå. Derfor det sånn at de skjulte kreftene fremprovoserer alle disse begivenhetene der ute. Denne gule vesteraksjonen, ikke sant? Og så ser vi alle disse menneskene foran triumfbuen i Paris, ikke sant? Og så tar de bilder av seg selv foran triumfbuen. For at triumfbuen handler om folkets triumf. Franskmennene som vant den amerikanske revolusjonen i 1776 sammen med bøndene, We the People, pilgrimene, Leif Erikssons etterkommere på andre siden av dammen. Franskmennene som vant imot imperialistene. De samme franskmennene som dynker parlamentet i Frankrike med møkk, drit. De samme franskmennene som nå er igjennom en revolusjon i Frankrike, selv om de nyttige forbanna idiotene i Norge, de forteller ikke den fulle sannhet. Medien i Norge sa at det var 5000 demonstranter, men i realiteten så er det 50.000 demonstranter, altså aktivister. De er ikke demonstranter lenger, de er aktivister, de knuser det de kommer over, og så videre. De tar seg til rette for at de har fått nok. Og det er for sent å snu. Det er for sent å snu. Det er bare i Norge de såkalte aktivistene sier at det er ikke for sent å snu. Det er det de sier til politikerne. Jo, det er for sent å snu. Det er et pyramidespill som sprenger av seg selv. Obama har gjeldsutsatt hele forbanna dritten. Sånn at Donald Trump sitter med en tikkende bombe i fanget som er i ferd med å eksplodere. Kaboom! Den samme Donald Trump som sa at hele dritten var en boble under valgkampanjen. Og nå så tar han æren for hele møkka, ikke sant? Og folk fornekter. De fornekter dette faktum at hele dritten er en svær boble, et svært rigget manuskript, hele møkka. Og vi står midt i det. Det er veldig mange som taper penger. Det er veldig mange som taper penger i dette systemet. Og så slår det inn i lommeboken til folk flest til slutt.
Det slår inn i lommeboken til folk flest helt til slutt. Plutselig så slår det inn i hverdagen til alle. Men underveis så må vi nødt til å gjøre noe. Så gå ut i gatene, ta på dere den gule vesten, bli en del av det. Følg etter franskmennene. De har gått igjennom triumfbuen, ikke sant? De har gått igjennom triumfbuen, hvor bevisstheten er i ferd med å komme tilbake. Nøkkelstenen som låser triumfbuen, som låser arken, som er vår fulle bevissthet. De har gått igjennom portalen allerede i Frankrike, for at de holder på å gjennomføre en revolusjon, mens vi her, vi er opptatt av å fortelle politikerne at det er ikke for sent å snu, sånn at vi kan ha nanny-staten vår i nye tusen år. Det er ikke for sent å snu. Nok er nok. Jo, det er for sent å snu. For lengst. Dette går strake veien rett til helvete for alle de som forsvarer systemet. Nok er bra i seg selv, Eivind. Nok er nok. Men det at det ikke er for sent å snu, det er bare tullball. Det er bare bullshit. Det er bare bullshit alt sammen. Det viser at du ikke forstår når du sier at det er ikke for sent å snu. Altså, det viser at du tror at det systemet vi har og har hatt har vært ekte. Det har aldri vært ekte. Det er en del av en prosess, ja, som også er naturlig på flere måter, ja. Men prosessen er prosessen for å nå målet, og målet er oss, oss selv. Ikke det er for sent å snu. Altså, ja. Nok er nok. Det er for sent å snu. Ja. Det var bra, Eivind. Det var veldig bra. Kjør på den. Kjør på den. Som Eivind sier her, nok er nok. Det er for sent å snu. Jeg er litt trøtt, så jeg leste det ikke med en gang, Eivind. Jeg ble litt trøtt. Ja. Jeg tar, sender en 10 minutter til eller noe sånt, så avslutter jeg, så runder jeg av. Så runder jeg av kveld. Jeg runder av i kveld. Men jeg fortsetter å sende direkte. Jeg fikk litt støtte i stad fra Alan. Så da bare kjøper jeg noe ekstra data, så jeg kan sende noen flere direktesendinger. Så det er bra. Jeg fikk litt støtte av han, så da kjøper jeg en ny pakke med 10 GB, og så sender jeg flere direktesendinger når det passer. Jeg må få en veldig god natts søvn, sånn at jeg får innhentet meg selv i forhold til det som kommer fremover nå. Og jeg har flere videoer lignet opp. Land, hjertet, jobbe med forskjellige ting. Og så kommer det mer av Olav også. Hun og jeg og flere her i Trøndelag, vi forenes sånn at vi kan få noe til å skje. Altså, vi må nødt til å få noe til å skje, og det går gjennom foreningen, at vi blir forent, for at vi er jo ett allerede. Ja, tusen takk, Nico. Tusen hjertelig. At den var bra. Det var bra. Og du synes den var bra. Vi er forent allerede, men vi må også forenes i praksis, for at vi har alltid vært en. Vi er en i vann. Men vi må forenes i praksis. Vi skal ut. Vi må faktisk gjøre dette selv. Og det er det vi holder på med. Vi holder på med å forene oss. Og i kjølvannet av dette, så drypper vi informasjon. Og den videoen jeg laget om Frostatinget, jeg måtte slette den gamle videoen, og så lastet jeg opp en ny video. For at jeg forsto hvor viktig Frostatinget faktisk er. Jeg måtte gå noen runder for å forstå hvor viktig Frostatinget faktisk er. For at det er selve basisen til de 13 statene i Amerika. Frostatinget er basisen til de 13 statene i Amerika. Det er starten på de 13 statene i Amerika. Er Frostatinget Norge? Det er veldig, veldig, veldig viktig. Og det er ikke tilfeldig at det heter Frost av tinget, eller Frost av tinget.
Som i Bifrost, som er veien mellom The Kingdom of Earth og The Kingdom of Heaven. I norrøn mytologi så er det sånn at Bifrost er veien, eller bruen, mellom det jordlige riket og himmelriket. Hvis du skjønner. Frost av tinget, frostatinget, Bifrost, Bifrostatinget er veien mellom det jordlige riket og himmelriket. Bruen imellom riket på jorden og riket i himmelen. Bifrostatinget. Hvis du skjønner, norrøn mytologi ligger i bunnen av alt dette, ikke sant? Alt dette. Norrøn mytologi, hedendommen, de som tilber tempelet på innsiden av kroppen, er først og fremst det hvite ritualet, den skotske rite, hvor moderkirken og faderkirken, Jupiter og Saturn, kommer sammen i Bohemian Grove, hvor de vandrer rundt i Edens hage i San Francisco, ikke sant? Det er hedningene, moderkirken og faderkirken, som kommer sammen. Bohemian Grove. Så der har vi... Der har vi egentlig begge ritene som kommer sammen. Og så ender vi på land, hvor nøkkelstenen er oss folket. Som fullfører byggverket. Ritene, ritualene, ikke sant? Så frostatinget er veldig viktig. Og så hvis du ser den videoen jeg laget, som heter Loven er skrevet i våre hjerter på YouTube, så har jeg puttet inn en tekst der, hvor jeg forteller det på en enklest mulig måte. Hvordan de 12 sentralnervesystemene representert på Frostatinget i hodet av Norge, vokste ut av Norge via England til Amerika, via de 13 statene, via nøkkelstenstaten og hjørnestenstaten, Virginia, som er hjørnestenstaten, Virgin Isis, eller Virgin Mary, Virginia, hvor de befruktet den nye verden via Virginia, nøkkelstenstaten, den første stenen i pyramiden frem til Io Horus, som er nøkkelstenen som er oss, vår fulle bevissthet. Pennsylvania, the Keystone State, den samme nøkkelstensteintavlen Liberty bærer fra vann inn til land. Under armen, hvor det står 4. juli. For at jomfruen Maria bærer nøkkelstenen, som er Jesus Kristus. I hver og en av oss. Det oppvåknede verdensfolket. Og på denne nøkkelstensteintavlen så står det 4. juli. 4. juli. Uavhengighetserklæringen 4. juli ble signert i nøkkelstenstaten Pennsylvania i Amerika. Hvor vi også har byen Betlehem, hvor Jesus Kristus ble født. Så nøkkelstenen har blitt født i byen Betlehem, som er alle byer, egentlig. Kommuner. Alle byer. I byen Betlehem, som har forplantet seg globalt. For at de befruktet den nye verden via Virginia. Ut av de 13 sentralnervesystemene i kongers hjem, kongers fødested, i Trøndelag. Hjertet av verdenshistorien. Ikke bare hjertet av Norges historien, men også hjertet av verdenshistorien, så har de 12 sentralnervesystemene i hodet på denne siden av damen har vokst gjennom England til Amerika via de 13 statene. Derfor er det sånn at hodet var tidligere her i Trøndelag, og så har hodet vokst seg ut av Trøndelag via England til Amerika, og så har hjertet endt opp på samme stedet hvor hodet tidligere var. Derfor er det sånn at vi som befinner oss i hjertet kommer til å styre hodet etter ego slipper. Så Norge kommer til å styre England og Amerika i praksis. De kommer til å lytte til oss, lytte til hjertet. Og de gjør det egentlig allerede, men ikke i praksis. For at skapelsen er ferdigskapt i vann, men skapelsen har ikke manifestert seg 100% på land. I det store og det hele. Det skjer så gradvis som overhodet mulig. Ja, nei, jeg avslutter nå.
Tusen takk, du også, Elinor. Del videoen og få det ut. Så snakkes jeg. Nå må jeg også på do, så da avslutter jeg nå. Og så kjøper jeg mer data, og så kommer jeg tilbake etter en god natts søvn, ikke sant? Så da snakkes vi. Tusen hjertelig takk, alle sammen.